En riktig god fredag alle sammen, og velkommen til økonominyhetene på den første fredagen i mars og ukens siste børsdag altså. Vi har med oss Trygve Hegnar i studio, og det blir også mer bil mot slutten av sendingen. Og vi skal se nærmere på boligprisene, som altså går opp, mens Nordic Mining-kursen den går ned. Men først la oss titte litt på hvordan det står til på børsene rundt omkring oss i dag. Hovedindeksen her hjemme opp 0,4% så langt i dag, og holder det nivået der, så avslutter vi uken da opp rundt nå da 2,4%. Og for øvrig da har vi også bokført oss 3 av 3 dager så langt denne måneden med oppgang. Det er også grønt jevnt over rundt oss i Europa i dag, egentlig over hele fjølen. Det var jo en solid oppgang på Wall Street i går, så bidro til en ganske hyggelig avslutning på Asia i morges, der vi blant annet så Nikkei-indeksen i Tokyo en opp 1,5%, og dette har altså smittet over til Europa, hvor vi ser blant annet DAX-indeksen i Frankfurt opp over prosenten i dag. Futures på Wall Street peker også mot en oppgang i USA når handelen kommer i gang der om et par timers tid. Oljeprisen noe ned i dag, Brenten i hvert fall i spotmarkedet, ligger Nordsjøoljen ned nesten 0,1% til 84,30, den amerikanske lettoljen litt mer ned til 77,80. Det er 3 aksjer som går ex-utbytte i dag, men som likevel egentlig er opp, selv om kanskje tallet i første omgang kan tyde på at de faller. Hafnia ned 3,2% eller 2 kroner til 60,10 kroner aksjen, men den går da ex-utbytte på 3,30, så i realiteten er den jo da litt opp. BVLPG følger Hafnia, faller 1,40 kroner, men går da ex-utbytte på 5,40. Og så har vi Graham Car Carrier, som faktisk er opp da 1,2 kroner til nesten 150 kroner. Aksjen, og der går den også eksklusivt utbytte da på 1,75. Seismikkselskapet PGS for øvrig, en ganske god dag på børsen i dag, stiger en 4% etter meldingen om en ny 3D-seismikkontrakt utenfor Namibia. Og en av de store vinnerne i dag, IDEX Biometrics, ligger inne med en oppgang på godt over 10%, akkurat nå rundt 13, etter meldingen da om at de har sikret seg sin første store kontrakt på disse identifiseringsløsningene sine. 3 selskaper har vært og hentet penger det siste døgnet, og det skjer jo da etter at Hexagon Purus annonserte sin store milliardfinansiering tidligere i uken. Nå er det altså Edda Wind, Eidesvik Offshore, ikke minst Nordic Mining som er ute og henter penger. Edda Wind henter 1,2 milliarder i forbindelse med bestillingen av 4 havvindserviceskip til hos Vard, såkalte CSOV-er. Aksjen endte i går på 27,10. De skal hente penger på 25, og i dag har aksjen falt litt over 8% til da 24,85, som den ligger på nå, rett under emisjonskursen. Så får vi jo ta med da at Østensjørederi og Wilhelmsen og også Jons Fredriksen gjennom Gevøran Trading er blant de som er med i emisjonen og som er aksjonærer fra før. De store ble tildelt 970 millioner av da 1,2 milliarder. Og så har vi Eidsvik Offshore, henter 130 millioner til 12 kroner aksjen. Den er ned, men ligger godt over emisjonskursen og ligger nå på en 14,50 omtrent. De henter da penger for å bidra med egenkapitalen de må inn med når de sammen med Reach Subsea skal kjøpe subsea-skipet Edda Sun. Og sist men ikke minst, Nordic Mining henter altså nesten 1 milliard kroner for å fullføre finansieringen sin av Engebø-prosjektet. Der får vi si det sånn at de eierne som ikke kommer med, de blir kraftig utvannet for pengene. 940 millioner hentes på 0,6 kroner. Aksjen hentet i går på 2,40. Så får vi også slenge med en hyggelig nyhet for tysk luftfart. Lufthansa er i pluss igjen. Det viser regnskapet som kom for 2022. Konsernsjef Carsten Spohr venter en kraftig forbedring i inntjeningen i 2023 i år, altså. Men Lufthansa kunne altså melde om et justert resultat på driften for 2022 på 1,5 milliarder euro i pluss. Før vi kjører videre, så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den og søke opp økonominyhetene på Spotify, Apple Podcast, eller ved gå inn på fi.no/podcast. Da skal vi ta for oss boligprisene, for i dag kom statistikken for februar, og kollega Øyvind Ekås har tatt en prat med Eiendom Norge, som la frem tallene i formiddag. Bare se her. Henning Lærhusen i Eiendom Norge. Boligprisene opp 1,5% nominelt, og sesongkorrigert 0,3%. Og jeg hører gjennom pressekonferansen at ordene normalt og stabilt blir nevnt ganske mange ganger. Er det slik du vil oppsummere februar? Jeg vil jo si at det var mye sterkere boligprisutvikling i februar og for så vidt hittil i år enn det vi hadde regnet med, men det som var normalt var både salgsvolumer og lagt ut for salg og så videre. Og så snakkes du mye om at renten har økt en del og skal videre oppover, men boligprisene er fortsatt relativt bra. Når er det forventer at renteeffekten får full effekt i boligmarkedet?
Ja, man kan jo si at det vi har sett av prisnedgang som følge av renta har jo vært forsvinnende lite i forhold til hvor mye renten har blitt satt opp, men vi regner med at til tross for at økonomien veldig sterk, arbeidsmarkedet godt, så vil vi se et svakere boligmarked utover i andre kvartal. Og hittil i år så det solgt 16,4% flere boliger enn samme periode i fjor. Hvordan vil du forklare det? Ja, hovedårsaken nok at tilbudet var veldig lavt på starten av året i fjor, både inngående volym etter stort salg under pandemien, og også fordi det ble en del forsinkelser på grunn av avdelingsloven. Så det tilbudet som nå, det mer normalt egentlig enn det vi så i fjor. Og i fjor høst så ble du jo spurt i Finansavisens boligprognose for 2023. Da svarte du at du trodde boligprisen skulle ned 3,5%. Det noe du fortsatt står med? Ja, det som trekker i retning at det skal skje, det jo at det sannsynlig at vi får flere rentehevinger enn en nå, og det vil jo kunne dra prisen en del nedover. På den andre siden så har vi dette sterke arbeidsmarkedet, den sterke norske økonomien, og sannsynligvis et sterkt lønnsoppgjør. Så vi nok heller på undersiden av 3,5% enn på oversiden, hvis vi skal si noe nå. Og helt til slutt, hvordan vil du si tilbudssiden i Oslo? Det balanse her? Ja, tilbudet begynte å bli veldig høyt da det klatret oppover på høsten. Nå har det klatret ned på mer normale nivåer. Nå ligner det veldig på 2019 igjen, sånn at her tyder det på at vi har fått en form for normalisering forløpig i hvert fall. Da har jeg fått med Trygve Engdahl i studio. Trygve, god fredag. Forsvinnende liten effekt av renteøkningene, sier Henning Lauritzen her, forløpig i hvert fall. Ja, jeg tror... Hvordan leser du boligpristallene? Nei, altså, de jo ganske mye opp. Det må også nevnes at OBOS-prisen som da kom forleden, altså det bruktprisen i OBOS, var også opp rundt 2%. Og nå var da prisveksten rundt 1,5 for totalen, hvor de OBOS-prisen egentlig med. Så det vi kan si at boligprisen har steget med rundt mellom 1,5 og 2% i februar. Det mer enn mange hadde regnet med. Og forklaringen ligger, som det ble nevnt her, det ligger jo i det at renteutviklingen har ikke vært så dramatisk som mange trodde, heller ikke jeg. Og det fordi at Norges Bank fremdeles holder styringsrenten på 2,75%. Noen sa den skulle gå i 3,25 og så videre, men nå snakker man om at styringsrenten skal opp i 3,50-3,75, kanskje over 4%, og da smeller det. Og hvis Norges Bank gjennomfører det løpet når det gjelder renteøkninger, for å få da inflasjonen ned, så vil nok boligprisene utvikle seg ganske dårlig i annet halvår, redde seg så vidt i annet kvartal, og så blir det dårlig utover, fordi at det jo helt opplagt at husholdningene som sliter og sliter etter å betalt matvarepriser, strømpriser, hva det måtte være, de sliter voldsomt hvis da plutselig rentene i banken skulle gå opp 1-2 prosentpoeng, og det kommer de til å gjøre. Så markedet har helt oppfattet hva vi kommer til å få oppleve i rentemarkedet ennå, og derfor så vi da litt heldige med en god oppgang nå, og så vil det bli en mye dårligere utvikling i annet og tredje kvartal. Ja, for å si du har 5 millioner i lån, da 1% før skattefradraget, det blir jo 50 000 i året ekstra, ja, da, hvis du skal legge på 1% herfra. Ja, så får du da 2-3 strømregning på hytta og hjemme på 10-20 000 kroner, og det blir ganske mye, og da tenker folk at nå må jeg avvente og se hva jeg bruker pengene på. Så husholdningene vil jo bli på en måte mer forsiktig i tiden fremover, så jeg vil si at jeg vil bli veldig overrasket hvis ikke boligmarkedet blir vesentlig dårligere i 2. og 3. kvartal. Ja. Og der jeg faktisk enig med de fleste samfunnsøkonomer. De sier at nå, jeg trodde ikke kanskje på renteøkningene før, for en måned siden eller to måneder siden, men nå ser jeg at renteøkningen kommer til å bli ganske kraftig, for at inflasjonen alt for høy i Norge, i Europa og i USA. Så det blir renteøkninger, men man kan slåss om hvor hardt det blir, men det blir renteøkninger, og de kommer til å slå gjennom i boligmarkedet. Ja, for jeg har sett, i hvert fall apropos i rentemarkedet, så har vi jo sett 10-åringen i USA nå bikke over 4%, 2-åringen der borte ligger på en rundt 5. Så rentemarkedet gikk jo liksom å... 4-åringen var et sjokk for mange. Den har jo ligget og duppet rundt 4% på nedsiden, og så gikk den over 4%. Det et veldig dårlig signal for aksjemarkedet, og kanskje også for boligmarkedet. Men i USA så slår det mer ut for boligmarkedet enn i Norge. For i USA så er det slik at folk låner penger til boliger, så låner de 30-års obligasjoner. Altså de fast rente. Ja, så renten er fast liksom i evigheter. Og når man får en oppgang som man får nå, så er det ganske skummelt da. Mm. Ja, det er refinansiering og ny... Det blir dyrt. Ja, nyfinansiering. Det blir refinansiering og nyboligsalg har vi jo sett falle ganske mye. Ja. Ja. Så det boligmarkedet spennende og interessant, men det ser litt dårlig ut, det bør man merke seg. Så det at man da sluppet opp såpass billig i januar-februar, det burde ikke lure noen. Ja, for det snakkes jo om denne endringen i finansieringsregelverket, at det kan ha bidratt litt, da, men det blir jo i så fall en midlertidig effekt. Ja, det var en midlertidig effekt, og det bidrar åpenbart. Ja. Altså, folk kunne låne mer. Det var interessant, og det var bra når man får da den renteøkningseffekten som kommer da. Så får vi se. Hva sier magfølelsen? Ida Wallenbakke sitter jo da på den ene siden og må
Detaljhandelen var bedre enn ventet. Arbeidsmarkedet vil ikke fortsette å være ganske solid. Får vi se lønnsoppgjøret. Men jo mer hun skrur til, jo mer svir det for boliglånskundene. Ja. Og da i løpet av noen uker i Norge, da, for at vi har jo stort sett flytende alle sammen. Hun har sagt, og det er forstått riktig, at hun skal ta hensyn til ikke bare til prisveksten fremover, men også hensyn til sysselsetting og økonomien totalt. Men altså, jeg holdt på å spise hatten min, det har jeg aldri hatt, men hun kommer til Norges Bank, og hun kommer til å sette opp renten helt sikkert til 3%, det er helt sikkert, men om du går videre enn det, det er jeg også nesten sikker på, og så er det litt mindre sikkert hva som skjer da utover da 2024, slutten av 23 og begynnelsen av 24. Ja. Ja, renteøkning blir det. Men er det et faretegn for, apropos vi snakket om rentenivået ute, nå hører vi jo alle disse representanter for Federal Reserve og ECB løper rundt og advarer om at de skal stramme til og stramme til. Nå kommer det jo rentemøter fra både ECB, Fed og Norges Bank selvfølgelig i slutten av mars med nye prognoser, nye rentebaner fra de alle sammen. Ja, altså poenget er at er det et forvarsel på en måte for når vi nå ser 10-åringen og disse stigningene, at aksjemarkedet får det ganske mye røffere nå fremover? Jeg tror på en renteoppgang, men det har vist seg at mange har sagt at vi skulle få en ganske tøff resesjon i USA, i Europa, og kanskje også i Norge. Det har vi ikke sett. Økonomien går bedre de fleste steder enn man kunne forvente. Så man må liksom, det der at det blir veldig, altså et fall i økonomien mange steder, og at renten på en måte vil være veldig avgjørende, det man må være litt forsiktig nå, for at økonomien går bedre enn man trodde, og renten har ikke steget så mye som man fryktet. Så da må man være litt forsiktig. Men renten er opp, og det pleier å ha en normal effekt på lavere aksjekurser, fordi at de fremtidige inntektene blir lavere da enn overdelen når man bruker en høyere rente. Vi skal snakke litt om børsnyhetene her som har kommet her hjemme det siste. Mange er ute og henter penger om dagen, virker som, i hvert fall denne uken. Ja, altså Nordic Mining er jo det selskapet som på en måte treffer en, man tror nesten ikke hva man ser, for at kursen er ned 65% i dag, og det er dagens taper selvfølgelig. Det ville vært merkelig om det var flere selskaper som falt så mye. Og poenget er at jeg kan ikke selskapet mer så veldig godt, men det at de trengte åpenbart penger fort, ganske raskt. Og så gikk de ut i markedet til investorer som Arne Blyst og andre, og så har de sagt at liksom, vi trenger masse penger, dere har masse penger. Hvis vi gir dere en kjemperabatt på 75% når det er man får det i aksjemarkedet, det er altså hvert 10 år, i et selskap som kan leve i og for seg da. Og så har disse investorer sagt, ok, vi kjøper de aksjene da, til 75% rabatt, som du sa i sted. Og da fikk de rundt 1 milliard kroner. Men det betyr jo at de gamle aksjonærene, som ikke har vært med på en operasjon, de er washed out, de er borte, eller vil bli borte. Slik at det er en kjempeoperasjon for å skaffe penger, gjør det fort, det er fornuftig nok. Og så finnes det investorer som da på en måte griper sjansen og tenker, her er tidens sjanse til å tjene masse penger, og så gir man blaffen i de gamle aksjonærene. Ja, jeg synes jo, så sjefen satt jo her i desember og helt åpen på kapitalbehovet. Ja. De måtte ha ca. 65 millioner dollar i hvert fall, og nå henter de jo litt over 900, da, så det er jo ikke, det er litt over, men likevel omtrent i området. Men åpenbart, når de må gå så lavt i pris, så har det jo ikke vært lett å på en måte friste store investorer på kroken her. Nei, de kunne jo hatt en fortrinnsrettsemisjon, som er vanlig, hvor alle aksjonærene fikk delta med sine retter etter det de hadde. Den sjansen tok de ikke. Så for å skaffe penger fort, så tok de den kjemperabatten. Mm. Det er et godt og sunt instrument å bruke. Det virker, men de gamle aksjonærene som ikke er med, og som kanskje ikke får være med på en såkalt reparasjonsemisjon heller, de blir blåst bort, og det er ikke noe god politikk. Altså, i Amerika vil det nesten bli anmeldt, men sånn kan vi gjøre i Norge. Det er frivillig å tegne aksjer der, ja. Og Arne Blyst er en profinvestor, så hvis han da kjøper aksjer med en rabatt på 75%, så vet han trolig hva han gjør. Ja. Ellers, det har vært mye snakk om batterier denne uken. Ja. Hvordan går det med Hegnars batterifabrikk? Ja. Og kollega Sigurd Sveen spurte jo Freier-sjefen om han hadde noe tro på det. Freier-sjefen avstod fra å kommentere. Altså, Hegnars batterifabrikk, den er på tegnebrettet fortsatt. Og det som er interessant her, Marius, det er det at regjeringen av alle og næringsministeren har gått ut og sagt at bilbatterier er fremtidens olje. Norge skal produsere batterier til biler, og det er fremtidens olje. Hvordan han kan si det er jo helt uforståelig, for vi har jo ingen erfaring med batterier, vi har ingen batterifabrikker nå, vi har ingen spesielle kunnskaper om batterier, det eneste vi har i Norge, og det er ganske viktig, vi har mye strøm, det tror mange da at de kan få til en veldig lav pris hvis de da bygger en batterifabrikk, at regjeringen vil si at så mye av den kraften fra det leddet skal da gå til batterifabrikkene, det bestemmer vi. Og det er klart at hvis du har en batterifabrikk, og du må betale 20 eller 25 øre, 30 øre per kilowattime, mens markedet er på 50 øre eller en krone, så er det en fordel du får, det er en subsidiering indirekte via en strømpris. Og noen har da gått på dette her, og skal da bygge en batterifabrikk i Mo i Rana, skal investere 40 milliarder kroner. Nede i Arendal, dette Morrow, et annet sted, skal også bruke 20 milliarder en sånn på batterifabrikker. Og dette har de trodd på veldig inntil nå, for de trodde at vi får subsidier, vi får garantier, vi får lån, og vi får billig strøm.
da kan det kanskje bli lønnsomt å drive en batterifabrikk. Men man bør kunne mye fra utgangspunktet. Vi har ingen naturlig fortrinn på batteri i Norge, men regjeringen mener at det oljen. Og så har det skjedd en ganske dramatisk ting, at mens da de norske investorene holdt på å surre oppe på Moirana har begynt å bruke penger der, og også delvis også i Arendal, så har den amerikanske regjeringen innført regler for å subsidiere den grønne industrien. Og nå er det slik da, at hvis du driver batterifabrikker i USA, da får du omtrent hva du vil i støtte. Så nå sier de norske investorene som da skulle bygge da batterifabrikker i Moirana og i Arendal, de sier at vi kommer ikke til å bruke de pengene i forsøk oss i Norge, for at vi får så mye mer penger i støtte i USA, så pengene vil flyte til USA, ikke til Norge. Og det er jo krise for regjeringen og næringsministeren som sagt at det kommer til å bli kjempefabrikker i Norge. Ja, for vi har jo Corvus i Bergen, men det er jo veldig spesialisert inn mot maritim, men disse svære anleggene... Så vi skal bygge et enormt anlegg for å lage altså batteri for biler. Og nesten alle de store bilprodusentene i verden driver med det samme selv. Det finnes også kjempefabrikker i Kina, det er verdens største i Kina, som bygger da... Cattle, og de er jo subsidiert av Kina, eller har vært av kinesiske myndigheter for å bygge opp den inn i Kina. Ja, og de er verdens største produsent av batterier til biler. Og de har da sagt at de som kjøper 70-80% av batteriene hos oss, de skal få kjemperabatter. Og da kutter de prisene voldsomt, og det er klart at verdens bilfabrikanter, de ser etter prisen og kvaliteten. Og i Norge har vi ingenting å vise frem, og likevel så satser regjeringen på disse bilbatteriene, og det er ikke til å forstå. Men det er jo til å forstå at de som da tenkte å gjøre det, fordi de skulle få så mye subsidier ut av regjeringen og norske stat, og det er din og mine skattepenger, at de da på en måte velger å ikke gjøre det likevel. Hvis de får enda mer støtte i USA, så blir det jo da flyktninger til USA da, de som hadde tenkt å være her. Ja, Freier i Morana legger jo ikke skjul på det. De snakker om alle milliardene de skal få i støtte i USA, at... Nå avventer de hva norske og europeiske myndigheter kan tilby. Jeg skjønner ikke at du tør si det. Det er jo ærlig sagt da. Det er jo ærlig sagt. Det blir kanskje noe i Norge, men det kan være at de investerer 5 milliarder eller 10 milliarder i Moirana i stedet for 40 milliarder, det er mulig. Men de gjør ikke dette her før de får en kontrakt, og den kommer til å være ganske hemmelig lenge, hvor det står det at strømmen som skal til for å produsere batteriene vil få en pris lik XX, og den XX'en er langt lavere enn markedet, da gjør de det. De kan ikke gå inn og batterier til biler hvis prisen på kilowattime er 70-80 øre som det er nå, og da må man tegne kontrakt for 7 år eller 3 år. Det kommer ingen til å gjøre. Morrow la jo ikke, de var jo nede på Sparbanken Markets energikonferanse hvor vi var tidligere uken alle sammen. Morrow la jo ikke skjul på måte hvor krevende det er, hvor mange ansatte du må få tak i, hvor svære anlegg du må bygge, og det at du møter da kinesiske konkurrenter eller amerikanske som er subsidiert. Så Morrow er i hvert fall helt åpne på hvor tøft denne konkurransen er da. Ja, bare med batteri som gjør at det er så veldig populært, jeg fatter ikke. Du trenger masse batterier da, til alle disse elbilene okay. Og båtene og fergen og alt skal jo ha batterier i seg. Ja, men hvorfor er det så veldig bra for oss i Norge? Altså, jeg kan garantere deg at hvis det blir så mange lån, så mange garantier, så mye statlig støtte, og man får billig strøm, da skal jeg lage min batterifabrikk her også. Ja, men har du fått deg tomt i Georgia som freier her? Nei, det har jeg ikke. Nei? Det er tomter i hele verden, for tomter er tomter overalt i Norge også. Nei, jeg tror ikke noe på det. Det blir kjempespennende å se. Og nå har vi da i Finansavisen hatt 2-3 oppslag de siste bare ukene, hvor da de som har greie på det står frem og sier at det kommer til å bli mange konkurser i batterier. Både her og der, ja. Både her og der, de som lager bilbatterier. Og dette har vært begynnelsen. Og for det er sagt, denne uken har jeg snakket med både folk i hydrogenbransjen og batteribransjen. Jeg skal ikke nevne navn, men det veldig mange sier er jo at de lurer på om de får tak i nok folk, ikke bare til seg selv, men til på en måte at bransjene de jobber i klarer å få tak i nok folk, inkludert i USA, om du skal bygge fabrikk for det ene eller det andre, rett og slett fordi at det er så press i det amerikanske arbeidsmarkedet, som jo Federal Reserve er opptatt av i forbindelse med da rentesettingen. Men flere av disse nye grønne næringene trenger jo masse kompetente folk hvis de skal klare å bygge disse enorme anleggene, ja, og drifte dem. Altså, da må du øke lønningene. Ikke, ja, ikke sant? Det er ikke bare, du får ikke bare tak i eksempel, og snakker om at du trenger 2000 ansatte i Arendal. Ja, nå skal vi ha tariffoppgjør, det er bare par uker til, par måneder til, og da vil jo lønningene i Norge i snitt øke med 5-6%. Tipper jeg. Og da blir jo på en måte de norske fabrikkene enda mindre konkurransedyktige, for i andre land har ikke lønnsøkning på 5-6%. Det er 2-3. Det har vært litt høyere i USA, men så lønnskostene blir høyere, da blir konkurransekraften dårligere, og hvis man ikke får den billige strømmen, så blir det enda verre. Og, altså, men jeg skjønner det bare ikke, Marius. Hvorfor i all verden er vi så ivrige på å lage batterier i Norge? Kan vi ikke lage mye annet? Bedre helsetjeneste, bedre tjeneste til det offentlige. Hvorfor i all verden skal man sitte i Moran og skru sammen batterier? Jeg fatter ikke. Panasonic, Equinor og Hydro skulle jo kanskje bygge batterifabrikk i Norge. Det ble ikke noe av. Nei. Vi får se. De bygger, Tesla bygger egen fabrikk, og de bygger fabrikker i Tyskland og overalt. Og Kina er, som vi nevnte, Kina er verdens største produsent. De kan det. De holder på nå. Vi har ikke begynt engang. De vil nå lage
altså anlegg, haller og så videre, det jo... Jeg skjønner ikke... Jokeren er sikkerhetspolitikken, da, hvis amerikanske og europeiske bilprodusenter og politikere faktisk vil slippe å være avhengig av Kina, så må de jo da... Ja, hvis vi gir meg penger... Så... Men da må de jo bestille fra europeiske leverandører, da. Gi meg penger, så skal jeg lage en batterifabrikk. Gi meg penger, så skal jeg lage en batterifabrikk, jeg også. Du og Jensen ved siden av hverandre, George, vi får se. Og så får vi se hva som skjer med disse vindmøllene på Fosen. Ja, det også ganske spennende, da. De blir revet, altså. Bare, tror du de river alle sammen? Alle sammen, nesten alle i hvert fall. Det 151. Skal vi tro Statnett og Statkraft, da blir det ikke mye kraftoverskudd. Det ganske mye kraft som da forsvinner ut fra Midt-Norge. Ja, altså. Det er nok kraft, og da dekker det hele produksjonen fra den parken. Ja. Hele Trondheim dekker fra den parken. De kommer, hvis de river noen, så er det bare for synskyld. Og det 151 stykker, og de koster mellom 1 og 2 millioner kroner å rive hver enkelt. Og hvis det norske samfunnet virkelig finner en løsning hvor man skal rive den grønne energien, da, den grønne strømmen som vi får der, så er det helt håpløst. Så det må bare gå noen dager etter at disse demonstrantene har blitt borte og kommet seg hjem igjen. Så etter det så vil man finne en løsning hvor man da på en måte da går videre, hvor da de som har disse vindanleggene, de får en eller annen form for betaling og stenger en gang, deler av året blir stengt ned, eller gjør et eller annet, eller ødelegger veiene slik at man ikke må måke dem, slik at det blir lettere for regnen å gå over og så videre. De finner på et eller annet. Å rive dem, det vil bli helt tullete, altså det er bruk av samfunnsressurser. Det er 6 milliarder kroner man snakker om, som det kostet å etablere de vindmøllene, og hvis det koster da penger også, og river de ned, og landskapet skal på en måte settes tilbake der det var, det kan vi ikke gjøre. Vi skal bare gjennom mye skrok og skrik, og så skal man da bære hun der Greta Thunberg. Greta, så skal bære henne frem og tilbake til politistasjonen, og det er bare det er et kjempespill. Det kan ikke ende med at de river det, Marius, det tror jeg ikke noe på. Det blir jo en, i så fall en fascinerende historie. Først måtte man nesten tvinge Statkraft å bygge det, fordi de mente det var lønnsomt det første omgang. Og kommunene var imot. Og så kanskje rive hele greia. Nå er det jo da Statkraft, Aneo, dette Hightech Vision og Trønder Energiselskapet og en del fond som er inne på eiersiden, som vi snakket om i Pareto tidligere i uken. De skjønner ingenting. Altså, de skjønner ikke hva vi... Det var en snakkes på Paretos kraftkonferanse, i hvert fall blant flere av aktørene jeg har snakket med. Liksom, hvis dette blir revet, hva tror de... Altså, hva kommer utlandske investorer til å tro om Norge? Først kommer det også skatteendringer, så river de en vindpark. Ja, så skatter de ekstra den gevinsten man har på strømmen, ikke sant? Så det er jo... Nei, altså, hele denne saken om høyesterettsdom og hva som står der, hva man skal gjøre, og snakker om at det å ha der reindriftsdrift, det er kultur. Det kjøper jeg, og så sier man at det er kultur, og det er bra for kulturlandskapet, og det er bra for kulturen i Norge, og det er bra at vi har samer som da driver rein, at det er en viktig kultur vi skal ha. Det skjønner jeg, men da, vi har også da en økonomisk side, det er skrevet med Finansavisen i morgen, ja, det skal ikke gjenta meg her nå, men det ligger mye økonomi i dette her, og på en måte Norge er ikke så rikt at vi ikke da må ta hensyn til hva det egentlig betyr å rive den vindparken. Det kan vi ikke gjøre. En liten reklame for morgendagens avis der, altså. Takk skal du ha, Trygve. God helg. Bare hyggelig. Det er altså snart helg, og motor kommer også i morgen, og i bladet kan du lese testen av Skodas nye elektriske, får vi si, SUV-rakett. Du kan lese om Porsches Ice Experience på Nordfjell, og mye, mye mer. I mellomtiden så tenkte jeg vi også skulle ta en titt på en annen bil som kollega Håkon Sæbø har testet. Nye Land Rover Defender 130, og i, får vi si, denne lange doningen så kan hele jaktlaget få plass. Bare se her. Dette er nye Land Rover Defender 130, og her er to grunner til at du kommer til å tenke ja, og en grunn til at du vil si nei, dette er ikke noe for meg. Grunn nummer en handler selvfølgelig om størrelsen. Det finnes allerede en Defender 90 og en 110, men 130 er jo, som det ligger i navnet, større. Det interessante er at 130 baserer seg på en 110, men aksjelavstanden er ikke økt, så det er ikke noe dårligere offroad-egenskaper egentlig. For det Land Rover har gjort er at de har puttet på 34 cm bak her. Og hensikten med det er at du kan få denne bilen som 8 seter. Bilen har en lengde på 5,38 meter, riktig nok inkludert reservehjulet. Er alle 8 seter i bruk, så er det ikke voldsomt med plass her. Men selv om du er forvist til den bakerste seteraden, så er det faktisk ganske god plass. Du har til og med et eget soltak og varme i seter. Det virkelig store argumentet er jo selvfølgelig plassen, men den andre grunnen til at du tenker dette er bilen for meg, dette er familiebilen jeg har drømt om, det er den gode følelsen du får når du setter deg inn og kjører. Det er 29 cm bakkeklaring, det er enormt, selvfølgelig luftfjæring så du kan heve bilen. 90 cm vadedybde, også voldsomt, så vi trenger man egentlig ikke. Men i tillegg til det, den er veldig praktisk, du har masse steder å legge ting, det er smart og små rom, du har til og med kjøleskap, helt genialt. Putte litt drikke ned, gjør den kald, og så sende tilbake til de 7 passasjerene du har med deg. Det er ting som man kanskje ikke umiddelbart tenker på, men når man begynner å kjøre, ja, da får du den der
gode følelsen. Det jo ikke noen sportsbil dette her. Kjører du en Porsche Cayenne fra før, så vil du tenke, ja, dette går vel kanskje ikke helt fort nok. Men straks man oppdager de detaljene som ikke umiddelbart åpenbare, ja, da blir du faktisk ganske glad i den bilen her. Det ikke bare fortreffeligheter med denne bilen. Blant annet så har den ikke bakaksjelstyring, så du merker jo at det en svær bil å kjøre rundt i. Men det en spesiell grunn til at du kommer til å tenke, dette jo egentlig ikke noe for meg i det hele tatt. Og det prisen starter på 1160 som varebil, inkmoms. Startprisen som personbil, 1,7 millioner kroner med 250 hester diesel. Og denne bilen, 300 hestekrefter diesel med mye utstyr, nesten 2,2 millioner kroner. Og da vi jo inne i Range Rover-land, eller i alle fall nesten da. Velkommen tilbake på tampen av sendingen. Tenkte jeg bare å runde av med å titte litt på noen nyheter som det har vært å merke seg bak øret før vi går inn i helgen. En av de jo Equinor. I morges, som vi snakket om på børsmålen, så har jo da Equinor etter at de annonserte avtalen med Wellesley, hvor de altså kjøper opp en rekke, eller kjøper seg opp, får vi si, en rekke lisenser i framområdet i Nordsjøen, hvor Equinor har gjort en rekke funn fra før, hvor de nå altså kjøper opp Wellesleys eiendeler, og dermed også får en større posisjon i den store utbyggingen som er på vei om noen års tid, får vi si, så har de jo da også kjøpt Suncor Energys eierandeler nå på britisk sokkel for en 850 millioner dollar, cirka da 9 milliarder kroner, som betyr også at Equinor får posisjonert seg i en rekke funn, men da særlig Rosebank, hvor de nå blir en enda større eier. Equinor overtok jo Chevrons eierandel og ble operatør på Rosebank for noen år siden, og dette jo da et felt med et flytende produksjonsskip som de da skal bygge ut nå utover 2020-tallet, og der kjøper de seg nå opp, sånn at de altså får økt produksjonen sin. Anslagsvis allerede fra neste år med 15 000 fat. Rosebank kommer jo da selvfølgelig på toppen når det kommer i produksjon om noen år. Så har det også kommet en melding formidlet av Infront her nå i ettermiddag om at Equinor og partnerne da Pignig og Longboat Energy da planlegger å levere tilbake lisensen hvor Egyptian Vulture-funnet ligger. Det da et funn i Norskehavet som tidligere var estimert til å ligge på mellom 19 og 62 millioner fat. Reservoarkvaliteten rett og slett ikke god. Nok har da partnerskapet nå konkludert med, ifølge en melding fra Longboat Energy på fredag. Ellers, hovedindeksen ser ut til å holde seg i pluss for uken, opp nå 0,2%, så litt grann ned enn det vi så på starten av sendingen, men likevel ser det da ut at vi får en positiv uke. Summarum får vi si. Equinor ned 0,9% i dag på hovedindeksen, på listen over de mest omsatte aksjene. Med god margin, har nå overtatt Edda Wind, hvor det altså har vært kjørt en emisjon i dag. Edda Wind ligger nå ned nesten 9% til 24,75, henter jo da penger for å kunne kjøpe 4 havvindsserviceskip til som skal bygges hos Vard. De henter da penger på 25 kroner. Så har vi Eidsvik Offshore, der aksjen ned nesten 5% nå til 14,68. De henter jo da penger, 130 millioner kroner på 12 kroner aksjen for å få egenkapital til å gå inn etter joint venture sammen med Reach Subsea for å kjøpe subsea-skipet Edda Sun. Så har du Nordic Mining da, som altså kom med ikke den overraskende emisjonen, men kanskje den overraskende prisen på emisjonen. Ivar Fossum, sjefen i Nordic Mining, har jo vært gjest her før og snakket helt åpent om kapitalbehovet i selskapet. Et sted rundt 65 millioner dollar, nå henter de altså snaue milliarden i en rettet emisjon på da 60 år i aksjen. Den endte jo i går på 2,44, så en kraftig rabatt. Vi ser nå at aksjen ned 65% nå til da 84 øre aksjen. En av dagens vinnerne, utvilsomt IDEX Biometrics, opp nesten 13% etter meldingen om deres første store kommersielle kontrakt, og så har vi PGS da som opp 4,1% da på nyheten om mer arbeid utenfor kysten av Afrika, får vi si. Ellers på listen over de mest omsatte aksjene så har vi også etter PGS og Edda Wind og Equinor, Norsk Hydro og Frontline, begge de opp 2-3%. Det er Aker BP, ligger ned en kvart. DNB opp da 0,6% i dag, og det ser fortsatt ut til at børsen rundt oss i Europa får en ganske pen avslutning på uken. Med futures på Wall Street som fortsatt peker mot en positiv start, har falt noe tilbake, men fortsatt rundt kvartprosenten i pluss da så langt i dag.
Og så får vi si at du må jo også kanskje prøve å få med deg Finansavisen i morgen. Da kan du lese Trygve Hegnars lederase om grådige samer. Det blir mer om Nordic Mining-emisjonen og hva ledelsen i selskapet altså sier etter at prislappen kom på bordet. Du kan lese om de sprikende inflasjonsforventningene til Handelsbanken og Nordea, og om ukens selskap som også er Equinor. Og så blir det selvfølgelig masse bilvin og annet helgestoff. Det var det vi hadde for deg på denne fredagen. Tusen takk for at du så eller hørte på. Mitt navn Marius Thorensen. Vi tilbake igjen på mandag 08.55 med Børsmorgen og økonominyhetene med 14. Økonominheten klokken 14.30. Da får vi med oss en ladegründer fra Stavanger som verdt å høre på. I mellomtiden, ha en riktig god helg alle sammen. Takk for nå.